La oss regne litt med gjennomsnitt som tilfeldig variabel. Først så ser vi kun på x. La x nå være vekt av sukker i en sekk som vi kan kjøpe. Så x antar vi er normalfordelt med kjent forventning 50 og kilo, og standardvekt på 1,0. Og så har vi en idé om at vi vil ikke kjøpe for lette sekker, så hvis en sekk er mindre enn 49,5 kilo, så vil vi ikke ha den. Så vi sier at en sekk er for lett hvis den veier mindre enn 49,5 kilo. Hvor stor andel av sekkene vil bli forkastet som for lette? Med andre ord, finn sannsynligheten for at en tilfeldig sekk X med vekt X har en vekt som er mindre enn 49,5. Og det har vi nå gjort mange ganger i dag allerede. Vi standardiserer, trekker fra forventninger, deler på standardviket, finner standard normalfordelt variabelt sett, og det svarer altså til en sannsynlighet for at den er mindre enn 0 minus 0,5. Og vi finner at det skjer med en sannsynlighet på ca. 31%. Det var kjent stoff. Men anta så at vi har en palle med sekker. 16 sekker på hver palle, og vektene X1 til X16 de er fortsatt normalfordelt, sånn som vi hadde i forrige eksempel. Forventninger, gjennomsnittsvekt på palla, altså gjennomsnittssekken, har fortsatt forventning på 50 kilo, men standardavviket til gjennomsnittet vil være mindre enn 1,0. Standardavviket, det blir da 1,0, som er sigma, delt på kvadratrota av n. Og n er 16, så det blir 1/4. Det at vi observerer 16 sekker og ser på gjennomsnittet, det reduserer usikkerheten til 1/4. Og gjennomsnittet har forventning 50, som sagt, standardvekt 0,25, fortsatt normalfordelt. Nå nekter vi å motta sekkene hvis gjennomsnittet på palla er mindre enn 49,5. Hva er sannsynligheten for at det skal skje? Gjennomsnittet er normalfordelt som x var, og vi har lært å regne sannsynlighet for normalfordelte variable. Det er ikke noe hokus pokus i at det står en x med en strek over. Det er bare å betrakte den som en vanlig normalfordelt variabel med sin forventning og sitt standardavvik. Så sannsynligheten for at gjennomsnittet er mindre enn 49,5, det er det samme som å ta z mindre enn 49,5 minus forventninger til gjennomsnittet, delt på standardviket til gjennomsnittet. Og det er 0,25. Det blir sannsynligheten for at z er mindre enn minus 2,0. Og slår vi opp i tabell E3 da, så finner vi at den sannsynligheten er 0,0228. Så det er forsvinnende mye mer usannsynlig, eller mindre sannsynlig, at et gjennomsnitt av 16 sekker skulle bli mindre enn 49,5 kilo, enn at en enkelt sekk skulle bli mindre enn 49,5 kilo. Akkurat som at sannsynligheten for at en tilfeldig person i salen er over 2 meter høy, den er i hvert fall ikke null, men at gjennomsnittet av på hver rad, at et av gjennomsnittet skulle bli over 2 meter, den er utrolig lite sannsynlig. Da måtte klubben for høye mennesker komme inn her og sette seg på samme rad. Da har vi ikke en tilfeldig utvalg fra populasjonen lenger. La oss ta et eksempel til før vi gir oss. Hvis det er slik at på en landsdekkende prøve i skolen, så er i matematikk at jenter har en forventet score på, la oss si, mellom 0 og 100 på 70 poeng, med et standardavvik på 5 poeng. Så vi tenker oss nå om matematikkprøve. Matteprøve.
Og x score for jente. Og så får vi vite at x normalfordelt med forventet score på 70 og et standardavvik på 5. Så. Gutter, de har en forventning på 65 poeng og et standardavvik på 7. Så vi kan si at y som er score for gutt, den er også normalfordelt med en forventning 65 og et standardavvik på 7. Så de varierer litt mer. Så. I en klasse er det 10 jenter og 12 gutter. Så vi har en slags n for jenter på 10 og en n for gutter på 12. Og så ser vi på gjennomsnittsskår for jenter og gjennomsnittsskår for gutter i denne klassen. Og så spør vi, hva er sannsynligheten for at guttene i snitt er flinkere enn jentene? I snitt i denne klassen. Da må vi først finne fordelingen til gjennomsnittsjenta i klassen. Og vi har lært nå at gjennomsnittet er også normalfordelt. Den har samme forventning, og standardviket er samme standardvik, men delt på kvadratrota til antallet, som er 10. Og gjennomsnittsgutten har en fordeling som også er normal, forventning 65. Standardviket blir 7 delt på kvadratrota av antall gutter, 7 delt på rota av 12. Så det er fort gjort å finne forventning og fordelingen til gjennomsnittsjente og gutt. Så er vi interessert i om gutter i gjennomsnitt blir bedre enn jenter. Derfor ser vi på differansen mellom gjennomsnittsgutten og gjennomsnittsjenta. Og det kan vi lage oss en ny variabel som vi kan kalle W, som rett og slett er guttegjennomsnittet minus jentegjennomsnittet. Som er 1 ganger y-strek pluss minus 1 ganger x-strek. Da ser vi at her er sånn lineært uttrykk igjen. Forventninga til W, forventa differanse i gjennomsnittsskår i denne klassen, det blir jo forventninga til y-strek minus forventninga til x-strek, og det blir 65 minus 70, som er minus 5. Det var regel 4-12. Så var det variansen til denne differansen. Nå må vi tenke oss at det liksom finnes mange klasser der det finnes 12 jenter og 10 jenter og 12 gutter. Hvordan vil sånne differanser i gjennomsnittsskår variere fra en klasse til en annen? Med akkurat samme kjønnsfordeling. Det blir jo da 1 i andre ganger variansen til y-strek. Pluss minus 1 i andre ganger variansen til x-strek, og det var regel 4-17. Så det blir variansen til y-strek pluss variansen til x-strek. 5 i andre tideler pluss 7 i andre tolvdeler blir det. Og det blir 6,58. Summa summarum, W er normalfordelt igjen, og også en normalfordelt variabel. Sum av andre normalfordelte variabler, som er gjennomsnittet, den har forventning minus 5, standardvik 6,58. Så var spørsmålet som vi endelig skal svare på. Hva er sannsynligheten for at gutt han gjør det bedre enn jentene. Hvilken sannsynlighet skal vi da finne? Så
Sannsynligheten for at guttegjennomsnittet bedre enn jentegjennomsnittet. Det noen som ser hvilken sannsynlighet vi skal finne? Husker vi at x-strek det var guttegjennomsnittet, og y-strek det var jentegjennomsnittet? Når guttene bedre enn jentene gjennomsnitt? Hvis x-strek større enn y-strek, så guttene bedre enn jentene gjennomsnitt. Og hvis x-strek større enn y-strek, så w større enn 0. Så vi skal finne sannsynligheten for at w større enn 0. Ja, her har jeg glemt et kvadratrottegn. Kvadratrot av 6,58, det standard. Det blir 1 minus sannsynligheten for at W mindre enn 0. Vi standardiserer, og det blir 1 minus sannsynligheten for at Z mindre enn 0 minus minus 5, det forventninga, delt på kvadratrota av 6,58. Og det 1 minus sannsynligheten for at Z mindre enn 1,946. Og det gir oss sannsynligheten 0,0256. 2,5% straks. Sannsynligheten for at en enkelt gutt skulle gjort det bedre enn en enkelt jente i klassen, mye større. Den sannsynligheten kan dere prøve å regne ut selv.